Ok, da folkens, da er jeg klar. Halla gutta, hvordan går det med dere? Hei, Tenembu, hola amigo, como es da, Zumri? Ja, jeg helt enig med dere gutta. Nå skjer det i alle fall. I'm sorry, but I just can't understand you, man. Was hat er gesagt? A few moments later. Ok, folkens, en forvirra trønder her. Jeg har ingen anelse på hvor jeg må gå hen for å plante denne bomba. Hola, amigo! Oui, oui, proximamente! Hey. Bomb site is clear. Where are you? Men det jeg forstår ikke dette her, altså. Det skulle jeg heller ha vurdert og dratt ut på språkreise enn dette her, altså. Nei, der kan du høre. Fredrik er ikke smart. Han valgte ikke å reise på språkreise i sommer, men valgte heller å sitte og game hele sommeren uten å forstå språkene til spillerne. Ikke vær som Fredrik. Velg heller å oppleve et eventyr i sommer med en språkreise med EF. Så jeg oppfordrer absolutt alle sammen til å bestille en brosjyre fra EF. Alt det du trenger å gjøre er å gå ned i beskrivelsen her og klikke på den linken som er nedover der. Ta gjerne også å være med på konkurransen som EF har på nettsiden sin. Alt det du trenger å gjøre er å skrive din drømmedestinasjon, og da kan du vinne et 10.000 kroners gavekort på en språkreise i sommer. Hæ, er det fantastisk? Så du lurer sikkert på nå, hva i alle dager, Fredrik, hva er det du laster opp på kanalen din? Jeg forstår ikke på hva en språkreise er, kan du forklare meg, og det skal jeg ta og gjøre. Språkreise, det er for deg som er mellom 10-14 år, eller 14-18 år, som ønsker å lære et nytt språk, som ønsker å komme deg litt grann vekk fra for eksempel gutterommet, eller jenterommet, eller hvor enn du befinner deg akkurat nå. Det er morsomme aktiviteter fra du står opp til du legger deg, og du får muligheten til å skaffe deg venner. Så det er nå få plasser igjen. Dette er kjempepopulært, så det lønner seg virkelig å være rask ut av sånne, altså. Så hvis du bestiller en språkreise før 10. februar, så får du 2000 kroner rabatt. Du får 1500 kroner rabatt innenfor Europa, og 2000 kroner utenfor. Så jeg skjønner egentlig ikke, hva er det du venter på? La mora begynne. Gå ned i beskrivelsen og klikk på linken som er der. Så snakkes vi i mora med en ny video, ok? Ha det, ja.